At konta kinte, han sin vite eier kunne lure og finte. Jo, han henger og dingler I et tre. Hans vite eier vil ha ro og fred. Bare lille pippa, bare lille dita bappe. Jeg bare rudler den super tita pøppa. Ja, nå det en stund siden jeg var med å rydde I min fars garasje. Men uansett, der I garasjen fant jeg for en tid tilbake en gammel plate min bestefar hadde spilt inn I sin ungdom. På coveret var det bildet av en ung herre I hvit dress. Han hadde malt halvansiktet sitt svart og satt ved et hvitt piano og røykte en sigarett med langt munnstykke. Over bildet stod det skrevet «Ragtime-kongen Walter Tjøstheim synger grovkornede negersanger». «Når jeg hviler mitt ansikt mellom dine svarte skinker, ser jeg at negre med toalettpapir flinke. Ja, jeg klar for å ta deg et tak, når alt så svart og blankt her bak. Bare litt opp I Før min bestefar, Walter Tjøstheim, slo gjennom med sin første og siste ragtime-plate, importerte han sjokolade. Polsk sjokolade var på den tiden noe av det ypperste på godterifronten, og Walter Tjøstheim gikk ikke av veien for å reklamere for sine produkter I sine tekster, selv om det var strengt forbudt på den tiden. Og den gang som nå, regnes polsk sjokolade som mye bedre enn polsk mat. Hei lille pike, hva har du lyst på? Ja, alt gratis, så da har du råd. Hva med sprengkopp negermamba som sier pang? Etterpå blir det premie en mandelstang. Mange har spurt meg, eller noen, eller jeg har spurt meg selv, burde ikke Ragtime-kongens plate med grovkornede negersanger gis ut på nytt I dag, I en såkalt remastered utgave? Mitt personlige svar på det spørsmålet ja. Men jeg ikke sikker på om tiden moden for å ta opp dette spørsmålet med min far, som tross alt sitter på rettighetene til Walter Tjøstheims tekst og musikk I dag. Tante Tabita har store meloner. De strutter og de peker på meg som store svarte kanoner. Skyt meg, tante Tabita. Senk meg med dine svarte kanoner.